NRK Dagsnytt, klokka 8. I Oslo en mann I 20 år drept nær Grønland T-banestasjon I dag tidlig. Ingen pågrepet for skytingen. Oslo-politiet har I morgentimene søkt med store styrker etter en mistenkt person som ble sett I løpende fra stedet. Politiet har også avhørt vittner, men det ikke mange som har sett hendelsen, sier operasjonsleder Line Scott til NTB. Politiet kartlegger også videoovervåking på stedet og forsøker å finne drapsvåpne. Vittner har gitt beskrivelser av den mistenkte, og politiet har aktuelle kandidater som det jobbes med. Politiet tror ikke det dreier seg om tilfeldig skyting, men det ingen grunn til å tro at det fare for publikum I området, sier operasjonsleder Line Scott til NTB. Sa reporter Harald Berge. I Elverum har politiet I innlandet pågrepet en mann I 20-årene som skal ha utøvd vold og skadet en polititjenesteperson. Polititjenestepersonen var med en politipatrulje som hadde rykket ut til bråk I en privat bolig. Gjerningsmannen satt I arresten. I Trøndelag har brannmannskapene kontroll på lyngbrannen på Roan så lenge vinden ikke snur eller blir sterkere. Minst 27 personer ble evakuert fra 17 bygninger, men de fikk flytte hjem igjen I natt. Ordfører I Åfjord, Vibeke Stjern, imponert over redningsmannskaper og innbyggere I Roan. Imponert over alle dem som har gjort en vanvettig innsats. Når vi starter med liksom kystverket som kommer inn og ser at det røyk, og det mobiliseres, og Fosen Brann og Redning har brannmannskap fra hele Fosen som kommer, droner fra Trondheim, sivilforsvaret, Røde Kors, alle på plass. Og så hører jeg også rykter om at de som har vært evakuert etter hvert faktisk begynte å gjøre litt rundt husene sine I påvente av det som skulle komme. For ikke å snakke om dem som har laget mat, som hadde julebord selv på sykeheimen, og som ga bort all medisterkaka til slutt. Så det veldig sånn takknemlig å være på en sånn plass. Det så mye innsats. Lyngbrannen I Skarbevika ved Olsfjellet I Ålesund som brøt ut I går kveld også under kontroll. 10 boligenheter ble evakuert. Politiet I Møre og Romsdal sier til Sunnmørsposten at fyrverkeri kan ha startet denne brannen. I Ukrainas hovedstad Kyiv så ventes det kraftig snøvær I dag. Meteorologene varsler temperaturer under frysepunktet. 6 millioner ukrainere mangler strøm og varme etter massiv russisk bombing av infrastruktur. Strømleverandørene kan bare levere 3/4 av strømmen landet har behov for, noe som betyr at restriksjonene fortsetter. Flere nyheter finner du på nrk.no. NRK Dagsnytt nå var ved Anders Borgen Werring. God helg med NRK Jazz. Thank you.
Thank you.